Hei hei, velkommen tilbake til del 2 av nevneverdige spill fra 2022. Hvis du klipper del 1, så finner du lenka i beskrivelsen, eller oppe i hjørnet her på den i-en der. Og igjen, på tross av 5-delen, så er det ikke 5 kjappe, men det er heller 7, men det høres ikke så kult ut. Hei, jeg er André, og dette er Brettspill med Takras, en serie der jeg får med brettspill og kortspill. Har du hørt om navnet eller spillet Tales of Arabian Nights? Det er et spill som er faktisk tilbake fra 1985, men det er nok mest kjent via 2009-utgaven fra Z-Man Games. I det spillet så skal du begynne ut på eventyr og så se hva skjebnen har i vente. Du kan skifte kjønn, du kan gifte deg, bli om til en elefant, du kan prøve å hjelpe en tigger der, bare for å finne ut at det var en ond trollmann som hater deg, og mye andre ting. Det spillet jeg likte veldig godt egentlig, men det tok litt for lang tid for hva det var, og det krevde at du hadde litt ro rundt det. Og spillet kom med sånn skikkelig tjukk spiralheftig rygg, eller skift spiralrygg på heftet sitt, altså stor bok, mye blading frem og tilbake. Og det krevde at noen måtte lese da, det som var der. Men jeg savner litt den type spill, bare sånn helt eventyraktig spill. Men kanskje ikke Tales of Arabian Nights direkte. Det kommer flere spill senere som fortellingen har fokus da. Så Eldritch Horror, det er litt inn på tanken. Du går til et sted, du møter en tilfeldig hendelse, og så må du håndtere det. Det er bare litt mer strukturert enn Arabian Nights. Så Forgotten Waters er jo et godt eksempel på det da, en historie har fokus. Men det er ikke fra i fjor. Et spill som er fra i fjor, skal jeg se om jeg får opp det her greia her. Nei, klikk ikke sånn. Der vet du. Lands of Galzir. Det er et spill som har elementer fra Tales of Arabian Nights. Men det er et mye bedre system for fortellinger. I Lands of Galzir, som jeg innrømmer at jeg synes den eska egentlig ser litt sånn kjedelig ut. Jeg vet ikke om det er fonten som gjør det, eller hva? Det ser litt sånn 1995-aktig ut, og da mister jeg litt piffen, for jeg er jo en webdesigner, eller ikke designer, men webutvikler. Så jeg synes det ser kjedelig ut. Men selskapet bak, de har jo faktisk laget The Dale of Merchants-spillene, som jeg liker veldig godt. Så i tillegg så har jeg hørt skryt om det spillet her. Så da må man selvfølgelig gi det en sjanse. Konseptet i Galzir da, det er at spillet ikke tar slutt. Historien bare går videre. Men hver gang du som spiller, så setter man en grense da, en tidsgrense på hvor mange runder du har. Og når de antallet rundene er over, så er sesjonen over. Så neste gang du spiller, så er det en ny måned i spillet, og det vil påvirke da forskjellige ting. Så i spillet her, så reiser du rundt på kartet, plukker med deg følgere, gjenstander og oppdrag, og prøver så godt du kan på å løse utfordringer som dukker opp fra forskjellige hendelser. Og i stedet for en tjukk bok da, med tekst, så har du heller en nettside, eller en app om du vil, hvor du taster inn sånne referansenummer som står på de forskjellige kortene her, og leser opp det. Så teksten er godt skrevet, og jeg koser meg rett og slett med historien. Og spillet er lagt opp sånn at karakteren din, den blir aldri flinkere, bare annerledes. Så det betyr at da kan du hoppe inn og ut av spillet litt sånn her og der. Du er ikke at du blir hengende etter eller noe med XP og sånt nå. Nei, for du blir aldri bedre, bare annerledes. Og hendelsene er såpass korte at du trenger ikke veldig mye bakgrunnshistorie for å ha glede av å sette deg ned og spille en sesjon. Det jeg liker veldig godt med spillet, det er jo terningssystemet. Du har 5 terninger som du hiver om ganger. Noen av de kan byttes ut med bedre terninger, utover ferdighetene til karakterene. Det er et lett system, det er lett å hoppe inn og ut, og lett å ta fram og rydde vekk igjen etterpå. Men selvfølgelig, jo flere spillere du har, jo lengre tid vil det ta. Du spiller ikke like mange runder hvis du er 4 spillere som 2 spillere, men det er flere hendelser du må gjennom likevel. Men siden vi først snakker om historie, så kan vi like rett gå videre med historie. Så neste spillet, det er også historien veldig viktig, men på en ganske annen måte. Det er da My Father's Work. I dette spillet så handler det om en familie som da gjennom 3 generasjoner skal prøve å oppfylle et eksperiment, eller oppfinnelse da, som ble startet av dine forfedre. Så det er ikke nok for en generasjon alene å fylle for prosjektet, så da går det videre til neste generasjon av familien, og derfor har vi navnet My Father's Work. Så det er i veldig korte trekk et work and placement-spill. Det vil si du setter ut en figur og får en ressurs tilbake igjen. Og så bytter du de ressursene i prosjekter eller kunnskap. Kunnskapen, det forblir fra generasjon til generasjon i slags loggbok,
Men prosjekter, det er litt verre med. Da kan du bare beholde x antall til neste generasjon. I My Father's Works har du mange typer arbeidere. Det er deg, som er liksom familiens overhode. Det er din partner, som kan være mann eller dame. Og det er tjenere. Men du bestemmer da hvordan figurene og rollene skal se ut helt selv. Du har jo en gruppe med figurer som du kan velge mellom, men du bestemmer helt hvordan de grupperne skal fungere da, eller de personene. Men selve spillet er historiedrevet. Du velger et scenario, og du får en historie lest opp. Historien nevner landsbyen, og hva som påvirker landsbyen, om det er type krig eller hungersnød, og hvordan det påvirker familiens evne til å gjøre eksperimentene sine. Den største ulempen med historien er egentlig fortellerstemmen. Du har en app hvor du får en fortellerstemme. Det ene problemet med spillet, det er skrivemåten på historien. Det er en slags gammelengelsk eller sånn Shakespeare-aktig fortellerstil. Så det er tunge setninger med tungvinne oppbygninger og ord som du egentlig aldri har hørt før. Sjeldne, vanskelige ord. Og så for å gjøre det litt verre, så har vi en fortellerstemme som leser veldig fort. For de har enten bare la være å puste inn, ha innpust, eller så har de kortet tatt vekt i mellomrommet fra ord til ord på noen av de. Så tips, hvis du skal spille dette spillet her, så får du få et valg i appen. Du kan få valg mellom en maskulin og feminin stemme i My Father's Work. Da velger du den maskuline. Dama, den feminine stemmen som forteller, leser vanvittig fort, og det høres ikke ut som å ta innpust i det hele tatt. I tillegg så mangler hun fullstendig innlevelse i stemmen. Og så hvis du kombinerer dette da, med en veldig vanskelig tekst, så har du oppskriften på litt fiasko, om du vil, i hermetegn. Sist jeg spilte det, så var vi fire voksne. Flere av oss har spilt det før. Det var stille rundt oss. Vi hadde fullt fokus på historien. Fortellingen kan gjerne vare i flere minutter, så det er mye som skal leses. Og etter hvert så bare falt det av, for det er vanskelige ord. Og ingen innlevelse og ingen pusterom, ingen kunstpauser eller noen ting. Så etterpå når fortellingen var ferdig, så spurte de tre andre, ja, sorry, jeg falt ut, kan dere gi meg en oppsummering? Ingen andre kunne gi meg oppsummering. Alle falt av. Det er ikke et godt tegn. Men selve spillet er bra. Det er skikkelig bra. Historien er gøy. Og du bare leser gjennom det da. Kan gjøre det i etterkant. Men det største problemet her med spillet, det er at det varer alt for lenge. Jeg har ingen problem med lange spill. Jeg elsker jo blant annet Battlestar Galactica og Twilight Imperium, og begge de tar mange timer å spille. My Father's Work tar bare lengre tid enn det trenger å vare. Jeg liker for eksempel, jeg tar Love Letter. Det kan spille i 20, ja, 30 minutter maks da, helt greit. En time med Love Letter, da kjenner jeg at det er litt lei. Og det er sånn det føles med My Father's Work også. Og da snakker vi faktisk om 5 eller 6 timer med spill, og du er kanskje ikke ferdig da heller. Så det er egentlig litt synd, for selve spill er gøy. Det er mye jeg skulle likt å prøve annerledes neste gang jeg spiller det, men jeg tror jeg ikke det blir det neste gang. For meg så er ikke det en investering av tid jeg synes er verdt det. Så i Battlestar Galactica så tenker jeg ikke på hvor lang tid det tar før jeg er ferdig med spillet. Da tenkte jeg, det tok mange timer. Men det er et spill jeg ikke får spilt så alt for ofte, fordi jeg vet det tar lang tid, og det er ikke for alle heller. Så har jeg også en anmeldelse av The Thing, brettspillet, på engelsk da, og det er et spill jeg elsker. Og det er et spill jeg kan snakke om neste gang faktisk. Dette her tar konseptet om en gruppe mennesker som overlever i et isolert miljø, og samtidig så vite at det er forrædere blant oss. Men det som er verre er at forrædrene kan konvertere andre spillere til å bli forrædere også. Så jeg snakket om The Thing før, jeg kan legge en lenke her, så jeg skal ha litt kort denne gangen. Men det er et spill som tar toppen 2 timer, og det gir mye av den samme stemningen som Battlestar Galactica. Jeg digger at spillet fanger mye av stemningen fra den ja, briljante filmen egentlig, og at man aldri helt vet hvem man kan stole på når vi kommer til slutten. Alle mennesker må stikke av, uten å etterlate seg ekte mennesker da, igjen på basen, og uten å ta med seg en eneste forræder i fluktkjøretøyet. Så The Thing har skikkelig blitt en favoritt hos meg, og det er et spill jeg kan ta med på klubbspilling. Det
kan jeg ikke gjøre med Battlestar Galactica. I tillegg så fungerer The Thing også som solospilling, noe Battlestar ikke gjør. Men så The Thing, veldig sterk anbefaling. Ok, da er det litt mindre historie og litt mindre forræderi. Nå skal vi gå rett over til samarbeid, og det er det spillet her. Star Wars Clone Wars. Så da World of Warcraft Pandemic-systemet kom ut, så var jeg litt skeptisk. Jeg var med og prøvde beta-versjonen, og var ikke helt overbevist. Men da det kom ut som ferdig produsert spill i 2021, så måtte jeg rett og slett endre mening på det. Det var et veldig gøy spill. Så senere så ble jeg med å teste et nytt Pandemic-spill, men da hadde de maskert tema av en eller annen grunn, og kun på et sånt generisk uttrykk. Det funket ikke så bra for min del, så jeg lagde min egen versjon, og jeg tenkte at, det her kan faktisk funke som Star Wars. Så jeg lagde en sånn retematisering av det generiske, til å være den originale trilogien i Star Wars, da, med Han Solo og de der. Likte det veldig godt. Og sannelig så kom det ikke ut et Star Wars Pandemic, da. Men det ble ikke den god gamle originale trilogien, det ble jo Clone Wars. Så her er min, da, som du kan se, fra Tabletop Simulator. Her ser du min grafikk som har stjålet fra Star Wars Rebellion, og andre grafikk som har stjålet fra Star Wars Rebellion, men som matcher da temaet. Så jeg liker enda dette litt bedre enn Clone Wars, og har Stormtroopers overalt i stedet for droider, men det funker da med Clone Wars, særlig nå som jeg har sett noen sesonger, eller et par sesonger med eldste gutt, så det er en gøy serie også. Men skurken i Warcraft The Lich King, han er liksom hele tiden uoppnåelig, han er alltid i periferiet, helt til det kom til slutten. Og de questene du går på der, de var litt sånn abstrakte. Men skurken i Clone Wars, den flytter rundt på seg, og er en mer trussel, og du kan til og med gjøre noe med det. Du kan møte denne skurken. Så jeg er veldig imponert hva de klarer å gjøre med Pandemic-systemet. For dette spillet her føles veldig annerledes enn Pandemic. Du har til og med en egen bunke for skurkene, og du trenger ikke kaste vekk de kortene du faktisk bruker. Men Elsemann, han liker faktisk Lich King bedre, altså World of Warcraft bedre. Jeg er litt usikker på hvor jeg ligger selv. Forløpig så ligger begge spillene i samlingen min. Er det plass til begge to? Det burde kanskje ikke være det, men jeg er ikke helt sikker. Så jeg får bare komme tilbake på den, om både World of Warcraft, Wrath of the Lich King og Clone Wars Pandemic kan være med i samlingen min. Men ja, da er vi på et annet spill. Det er nemlig Sniper Elite. Det tok meg veldig på senga. Jeg hørte om det kom på Kickstarter, men jeg backa det ikke. Jeg har ikke spilt videospillet da. Senere så fant jeg en billig kopi av Sniper Elite på nettet. Tror jeg faktisk betalte 220 kroner med frakt for det, helt nytt. Så jeg tenkte at jeg tar sjansen på det. Og det var veldig rart, for jeg ble så overrasket, eller positivt overrasket. Du ser en sånn sniper som skal snike deg rundt i en base, eller en snikskytter heter det vel, og du har typisk skjult bevegelse da, som blir notert på et eget brett. Den andre spilleren, eller de andre spillerne, skal da ta rollen som nazisterne, som skal stoppe sniperen eller sabotøren. Så det som skiller det spillet her fra andre sånn Hidden Movement-spill da, det er hvor enkelt det egentlig er. Reglene for snikskytteren er beveg, bruk kort, skyt, og i den rekkefølgen du vil. Vakterne har to handlinger per gruppe, og de kan gjøre tilsvarende, men de kan også sveipe og kikke litt. Og det er enkelt å holde styr på det, ved hjelp av sånne små kuber som du skyver ned på, og det er også de kuberne som fungerer som en nedtelling for hvor god tid sniperen har på seg på å fullføre målet sitt. Han er nødt til å klare to oppdrag for å vinne spillet, og selvfølgelig unngå å dø. Så lette regler, kombinert med kjapp spilletid, det gjør dette til en klar vinner for meg. De eneste gangene jeg har brukt med mer enn en time på, det er når det er en spiller som spiller mot et lag med spillere, som er fascisterne. Det går veldig mye tid på debatt, og det er jo naturlig nok. Men jeg har spilt det her med Christian, eldstegutten min. Han er ikke helt glad i tema. Han klarer ikke å la seg engasjere. Han har hatt om det på skolen, men det betyr ikke så mye. Han er ikke gammel nok til egentlig å bry seg om det, sikkert også. Så det jeg har gjort er å endre tema, som du ser her, til Star Wars. Her har du stormtroppere, som du kan se, og en offiser. Det er fremdeles fascister som er vakter, men det er litt mer ufarlig gjort nå, og spennende, siden det er fantasy da, eller sci-fi, så er det mye kjekkere. Jeg synes også det. Jeg synes Star Wars er gøyere enn
faktisk ekte historie med grusomme hendelser som har bak seg. Så ja, Sniper Elite, en sterk anbefaling det også. Oi, nå glemmer jeg jo faktisk å gjøre sånn her. Men ja, det var Sniper Elite. Positivt, positivt overrasket. Så, Fantasy Flight, de er jo ofte ute med nye spill. Så de kommer jo nettopp med et Roll and Write-spill, greit nok, i Twilight Imperium-universet. Det var litt rart. Et sånn skikkelig episk, stort spill, kortet ned, eller abstrahert ned til noe som er enkelt da, og samtidig har støtte for 8 spillere. Så ja, Twilight Inscription heter det. Men ikke noe med det. Alle brettene her er jo svarte. Med alle sånne her Roll and Write-spill, så er det jo arkene lyse og hvite, og du tegner ofte på med en tusj eller blyant. Alle motsatt at det er svart. Så penner du bruker her, er jo sånn gullaktig, oransjefarget blekk, som ser nydelig ut på brettene. Og det, når du tar hånden over sånn etterpå, så smurner det ikke ut heller. Det sitter du pris på. Helt til du er ferdig med spillet og skal tørke opp. Da sitter du og gnikker og gnikker og gnikker. Men jeg synes det er et gøy spill, og det er heller ikke alt vanskelig å lære bort. Men ja, det er jo langt ifra så episk som Twilight Imperium. Men det her går under 2 timer, så vi kan tilgi deg for det. Jeg liker spillet. Så jeg regner med at det kommer litt utvidelser etter hvert, for det kan gjerne for min del komme litt mer variasjon i fasene på spillet, for akkurat nå er det forutsigbare, det er bare rekkefølgen du ikke vet. Så noen liker det, noen liker det ikke. Jeg liker å ha litt uforutsigbarhet. Så, et annet spill som jeg har prøvd og gleder meg til å komme ut. Høres rart ut. Det er et spill fra 2022. Enda ikke i salg i butikkene. War of the Ring, kortspillet. Det er et altså brettspillet. Det er liksom på topplisten av alle mine brettspill. Et vanvittig og episk historie med store slag, uventede vendinger, og det er et spill som er spennende fra start til slutt. Og så kommer jo Arrows Games da, de som har laget det her, og brettspillet, med kortspillet med samme navn. War of the Ring, the card game. Veldig, veldig skeptisk. Du kan ikke bare gjenskape stemninger og følelsen som brettspillet leverer, kan du det? Vel, vet du hva? Jeg hadde rett. Du kan ikke det. Men War of the Ring, kortspillet, eller The Card Game, det er skikkelig bra på sin egen måte. For hvert kort du spiller ut, så er du nødt til å kaste et annet kort. Og det du kaster, det kommer kanskje tilbake på hånda senere. Så du må gjøre veldig mange harde valg da, med å utsette bruken for et kort for å spille et annet kort. Men det var ikke det som solgte meg for å prøve det egentlig. Det var egentlig mer det at dette her, det er designet for 4 spillere. Og det funker veldig, veldig godt. Jeg har prøvd med 2 spillere også. Selv om det var kult, så er det tydelig at dette spillet her er gøyere med 4. For med brettspillet så er det 2 spillere som er fokus der. Du kan spille flere, men det er 2 spillere, altså 1 mot 1, som det glimrer på. Du kan godt spille det 2 mot 2, så lenge du spiller 1 mot 1 reglene, hvis det er mening. Men ja, jeg gleder meg veldig til War of the Ring, The Card Game, kommer posten. Jeg har prøvd da en sånn hjemmelagd kopi her, for det er noen som ikke har tålmodighet til å vente i en evighet på at spillet kommer ut. Ja, det er en 2022-titel som du ikke får kjøpt enda. Så du kunne kjøpe det i Essen i fjor, og det er den kopien jeg prøvde forrige gang, med unntak av den hjemmelagde her da. Så, vi får vente til det kommer. Men ja, det var mine nevneverdige spill fra 2022. I tillegg har jeg fått inn kommentarer fra dere om andre spill som anbefales. Så tusen takk for de. Blant annet så er det Steinar Vatne som forteller om spillet Flamecraft. Det prøvde jeg faktisk sammen med han i et 4-mannsspill. Det er flotte farger, det er flotte komponenter, forståelsesfulle handlinger og alt det der. Men det er egentlig et sånn, samle ressurser, bytte det til poeng med de ressursene spill. Og akkurat den sesjonen jeg hadde med han, så var det 2 av som spilte, eller det føltes ut som vi spilte et annet spill enn de 2 andre. De 2 andre hadde en sånn skikkelig, veldig god kombinasjonseffekt mellom 2 av disse butikkene, mens med han andre, vi benytter oss ikke av denne ledningen, så vi kom liksom litt for sent med i den gruppa der, så vi spilte et annet spill, følte jeg.
Så jeg fikk litt sånn bismak i å spille dette her. Men det er et spill som veldig mange liker veldig godt. Så ja, takk for tipset, Steinar. Det tipper at det er veldig god anbefaling. Selv om jeg ikke veldig har senhet av det, men det var på grunn av den rare sesjonen vi hadde da. Så fikk jeg et annet tips. Det var da Tracking Through History. Det kjenner jeg ikke til i det hele tatt. Men Stian Clausen har kommentert og sier at det er en suksess dersom du vil spille noe som er litt bedre enn Vri 8'er, med de som ikke har helt tålmodigheten til å lære så mye mer. Så det er noe å ta med seg. Så takk for tipset, Stian. Så kom det et par andre kommentarer også. Så tusen takk for kommentarer, og igjen skriv mer også. Men der var det Deviate Fish som kom med tipset Tales from the Loop. Jeg kjenner til at dette er et rollespill, og at det gikk en tv-serie på Amazon Prime. Jeg så en episode, jeg synes det var bra, men jeg bare så aldri mer. Så jeg vet egentlig ingenting om brettspillet, annet enn at det ser veldig fint ut, veldig kul visuell stil, akkurat som i tegningen her. Så det kan være noe som er verdt å sjekke ut da, ifølge Deviate Fish. Men ja, da var vi faktisk med veis ende. Så tusen takk for tips, og tusen takk for at du var med meg til veis ende. Det setter jeg pris på. Så ja, spent på hvordan 2023 blir, og hva som kommer ut der, og hvordan spillet kan spille. Så gjerne kommenter deg under da, hva er det du ser frem til? Og husk å trykke på like og abonner og del med venner. Med mindre du hører på podcast da, jeg prøvde nettopp å lansere disse episoderne på podcast også, siden det er mest snakking. Det er en del ganger jeg peker opp på bilder og sånt og referanser, men det er ikke så farlig hvis du bare hører på. Funker det forresten å bare høre på podcast? Er det noe som du kunne tenkt deg å bruke? Framfor å ha en YouTube? Jeg hører gjerne fra det. Ok, tusen takk for at du så på, eller hørte på. Vi snakkes eller høres neste gang. Ha det bra.